Så rette vi en diskvalifikation i det første hit, de alle barne frem, synes han på en mål, som diskvalificeret for ikke synkroniseret beinspot på butterfly. Han har samtidig beinspot. Kan man også se. Lagleder Poseidon, en lagleder gjerne på Poseidon på titel av Håta. Det er Ine Andersen Steinland, Vågsbygg. Foran Celia Lindskoster, Lambasetter og Helene Joyce Nielsen Folkvorten som er best på butterfly-delen. Og ser på en elven 13. Jævnades litt ut på ryggsvømmingen her. Her blir det Sine Andersen, Celia Lindskoster, Helene Joyce Nilsen. Tre jenter side om side når vi er halvveis på ryggsvømmingsdelen. Helene Joyce Nielsen Folkvorten sammen med Celia Lee Storstad Lambasetter har størst fart på ryggen. Celia vender først, har en ryggetappe på 1.21.1, mens Helene Joyce Nielsen Folkvorten har rygg på også 1.21.1. Nina Andersen Steinland hadde ryggetappe på 1.25. Ser vi at Ine Andersen Steinland Vågsbygg, de har jo gode brysttradisjoner, jentene der, sammen med Celia Lee Storstad. Og ikke minst Stine Karlsen Heimnes, Bergensjørmann Ås Tveit. Så vi ser i bane 5 jenten som tok sølle på 200 meter bryst i UM-klassen. Fosser frem her. Stine Karlsen Heimnes. Kjører uten under en start. Kom igjen, Ine! Kom igjen, Ine! Kom igjen! Og det er klart Stine Karlsen Heimnes Bergensvømmer Åsberg som har best brødsvømming her. Splitter 1.23.3. Det er veldig bra brødsvømmingssplitt. Celia Storstad fra Lambasetter 1.32 på brødstegn. Mens Ine Andersen Steinland splitter 1.30. Også fra brødsvømming Line Henanger Lambasetter 1.27.34. Så her jevner det seg ut. En klar føring til Stine Karlsen Heimnes. Vi presenterer deltagerne i tredje hit. Rebecca Grinland Ege, Vågsbygg Barn 1, Ingrid Bergsvin Madla 2, Ellen Camilla Hansen Astra 3, Stine Lise Stenseth Øvreika 4, Marie Rådsund Bergensund Delfana 5, Marie Reinhardsen Bergensund Delfana i bane 6. Det var damene til tredje hit.
Stine Carlsen Heimnes er formelt på 5.22.87. Kommer til å sette en flott personlig rekord. Serien Aline Storstad Lambert setter formelt på 5.25. Det blir også en flott tid for henne. Og her er det 5.17.13 på Stine Carlsen Heimnes fra Bergen Sjømann og Åstreit. Som sitter en flott ny personlig rekord.